Alright, så hei da folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norevin, og i dag er vi tilbake med Subangen Tirsdag, noe som jeg er ekstremt spent på. Men før vi starter å spille Subangen, så har jeg lyst å be deg om en stemme. Serveren The Hive, de ser etter en ny deathmatch. Altså når du spiller en solo games og det er fire spillere igjen, så blir du teleportet til deathmatch. Og de ser etter en ny sånn en deathmatch. Så da har min gode kompis, sammen med to andre venner, de har gått sammen og lagd en deathmatch for å prøve å vinne det her. For rett og slett å få tilgang til å bli den nye deathmatch-arenaen på The Hive. Selv så synes jeg den er ekstremt kul. Den er veldig det er veldig mye tema som minner deg om The Hive. Og jeg tror det her kan bli en ganske bra deathmatch-arena hvis den da blir akseptert og kommer inn på The Hive-serveren. Du kan se sikkert noen klipp fra den akkurat nå, men alt jeg ber deg om er en stemme hvis du synes den er kul og vil ha den inne på The Hive-serveren. Nå skjønner du deathmatch, det har i hvert fall jeg likt veldig godt. Den ser ekstremt kul ut, og er helt ærlig, så digger jeg den. Så hvis du liker den, så har jeg satt stor pris på om du kunne ha tatt deg en tid og gå ned i beskrivelsen og stemt på mappet. Så det er superkult. Ok, skal vi se her nå, vi er inne på lobby her nå. Her har vi noen seere, her har vi noen fans, skal du se. Først av alt skal vi ta Nikos. Vi skal ta og få et nytt kallnavn. Vi skal være Tryhard SG Swan Games Guy 4450. Ok, herlig. Ok, skal vi se nå. Nå kan vi egentlig bare joine i et game. Skal vi se om de har lyst på å følge på. Jeg ser det her at det er noen som ikke er premium. Så jeg skal ta meg bryet, skal du si. At de også, hvis de har lyst til å spille med, så skal de få lov til å gjøre med det. Så vi kan joine. Skal vi se her nå. Vi joiner SK49. Så den er i hvert fall litt spillere, skal vi se, sånn, joinven. Så for dem som også ser på kanalen min, og som vil spille med meg, selvfølgelig får lov til å, spille med. Skal vi se her nå, jeg har veldig lyst til å spille Eyes of the Rosa. Det er et kult map, det digger jeg. Ok, her leser nå, vi try hard Svai Games Guy 400 og 4000, hva er det da? 4000... Og 450. Ganske til fellene han egentlig, men det er stilig, jeg digger det selv. Nå er jeg ekstremt spam her i chatten, det er veldig mange som har lyst til å vote noen andre map. Skal vi se, vi kan slenge oss på vote one please. Vote one please. Nå får vi håpe at de i alle fall vote på en, for Ice of the Rosa tror jeg faktisk er et av mine favorittmap på The Hive. Jeg er litt usikker, men skal vi se nå. Det er en liten stund til vi runder, så vi får se. Alright, så da er vi inne i matchen. Mappet ble Eyes of the Rosa, så det er superkult. Vi starter her nå om 10 sekunder. Så jeg er klar, jeg er virkelig klar. Det er altså hallo, try hard, så er James Guy 4450, jeg er klar alltid. Han, oi, shit. Åh, nå fikk vi bra. Vi fikk mye bra, åh, så bra. Åh, herlig. No. Jeg skal hit. Jeg må ha et sverd. Jeg må ha et sverd nå. Det er et must. Jeg må ha noe. Du kjenner sannende folk bak meg også. Nå tror jeg virkelig det er bra at jeg får tak i meg et sverd hvis jeg gjør det. Vær snill si at jeg får tak i meg et sverd. Skal vi se her nå. De følger etter. Ok. Åh, nice. Ok. Nå fikk vi road. Herlig. Skal vi se. Vil de her være team, eller? De vil sikkert være team av meg, vet du. Åh, herregud. Are you serious with me? Au. Skjer det her. Åh, sjekk det her. Fullt armen. Ok. Åh, herlig. Skal vi se. Nei, text ship. Det går ikke, kompis. Du slo på meg. Da kommer du av beklageligvis ikke forbi. Jeg må bare ta noe. Han bare slo på meg. Han bare sånn, hallo, jeg er fullt iron her, liksom. Åh, nå kommer han jo. Tok vi han. Herlig. Supert, jeg så en ny spiller inn her, så han der Carl Mirazi eller sånn, jeg så han, ok. Ok kompis, nå må ikke du stikke av. Det var det du ikke skulle gjøre, men det gjorde du. Ok, det går fint, vi får se hvor han stikker av til han, så kommer vi nok følge etter. Ok, vi kan ikke følge etter lenger, ok. Ok, skal vi se, er det team? Er det team gutter? Hallo gutter, hei. Åh, takk. Takk så masse.
Takk. Ok. Team gutta. Oi, skal vi se. Vi må kanskje få til en armor til deg, kompis. Ok, så bra. Ok, herlig. Let's go. Jeg har fullt iron. Åh, hvor sweet. Nå kan jeg ikke dø, sånn. Nå kan ikke jeg dø. Skal vi se nå. Vi skal prøve å komme oss ned her uten å dø. Uten å skade så veldig med hjertet. Ja, vi følger etter. Dere gjør det. Hi, Cookie. Skal han, hva heter han? Computergutten, heter jeg? Computergutten, ja. Skal han bli med også. Herlig. Da var vi 3 team. Supert. Ok. Vi skal se. Vi må skrive til han. Vi må finne armor til dere. Ok, det er bra. Supert, skal vi se her nå. Her er en champion table. Nei, det er ikke. Er det noe tire 2? Jeg vet hvor det er tire 2. Tror i hvert fall det, ikke da? Vet du da, ok. Ok, skal vi se. Jeg beklager, nå er jeg sånn tulle. Ok, skal vi se. Sånn. Der. Og der, ikke sånn da. Sånn da. Ok, supert. Du går der. Skal vi se nå. Oi, du datt ned. Ok, det går fint. Vi bare kommer opp her nå, og så... Skjære. Ok, ta den her. Du kan ta den her. Supert. Vi sa litt fisk, og så... ok, stenøks. Herlig, skal vi se. Vær så god, ta den der. Så har du i hvert fall litt sverd. Det er supert, og da kan vi vel bi oss å gå ned igjen. Oi, den eksplosjonen der. Det går fint. Ok, jeg skal se. Det er ikke noen spillere igjen nå. Det er 11 stykker igjen. Det begynner å gå nærme deathmatch. Jeg er spent. Skal se. Masse krig her. Kom, gutta. Hvor er det siste nå? Hei, Cookie. Der, tror jeg. Ok, kom igjen. La oss fight dem. La oss få gear, kompis. La oss få litt mer gear. Hvorfor skjer det så mye eksplosjoner her? Hvor er spillerne? Her er spillet, vet du. Ok. Ok, vi tar den bare. Ok, skal vi se. Ta den der. Nei, han er død. Kom igjen der. Nei, altså død vi. Nei, vi død. Det var ikke bra. Vi død vi alle tre. Oi, såpass. Vi død faktisk alle tre. Skal vi se her nå. Hvem var som drepte oss? Medoma. Og han fikk alt ironlysninga. Det var jo ikke noe tøft da. Det var jo ikke noe kult. Vi mistet det. Nei, jeg så, vet du, jeg må seriøst trene meg bedre på Swagam, så jeg må det. Skal vi se her nå, skal vi joine... Skal vi se, hvor skal vi joine han nå da? Vi kan joine igjen som for så vidt er full, vet du da? Vi kan det, vet du. Det er bra. Alright, så da er vi tilbake på Kombas. Et superkult og fantastisk map. Vi starter med eneste gang. Vi blikken der, og så tok han der alle sammen. Din... Domming. Det var mitt. Jeg vil ha sko. Ok. Det er Luke, man. Vær så snill. Jeg vil bare ha noen sko. Ok, vi skal se. Vi blokker oss inn her. Skal se om vi finner noe fett inne her. Det må vi nå. Herregud, vi må finne noe fett her. Skal se her nå. Her er en dusj. Her skal vi ikke. Her er soverommet. Og vi fant ingenting inne her. Oi. Såpass. Ok, skal se. Der ser jeg en kakeputikk. Vi springer den der. Og så ser vi hva som er inne i kista her. Der er det, sverd, bue og støvla. Eller boots, heter vel kanskje. Det er supert. Det er så bra. Nå kan vi allerede begynne å ta spillere. Hvor fett. Skal vi se, vi skal ta han borte der. Han som vi så. Skal vi se, ser vi den? Der er han. Det er det Lukman. Jeg vil ha tilbake støvla mine. Det er mine støvla. Mine støvla. Oi, skal vi se nå. Her er det også en person bak her nå. Litt redd for jeg vet at han kommer til å prøve på noe. Han har en nok av sten. Ok. Rett, vi springer videre. Han hadde en øks, by the way. Skal vi se. Jeg vet hvor det lurer deg, men klart ikke. Jeg klart ikke å lure den. Skal vi se, han vil følge etter. Vil den? Litt. Nei, ok, han følger ikke etter. Ok, supert. Skal vi se, her kiste. Leggings, cookie. Skal vi se, vi gjemmer oss her, vi. Vi gjemmer oss her, denne. Mens vi spiser en kjeksa, og så springer vi videre. Vi springer bare videre. Vi gjør det. Alright, ok. Skal vi se nå. Her må det være noe bra. Vi finner veldig mye fishing rods og bua. Det gjør vi. Det er så mye også. Skal vi se nå. Åpner vi døra her nå. Supert. Ok. Skal vi se nå. Er det noe bra her? Det må være noe bra her nå. Det må være et laboratorium her. Nei, det er ikke noe bra her, så. Det var ingenting. Ok. Skal vi se her da, der i midten, der kan det være folk, så kanskje vi skal prøve oss litt fram
med å prøve å ta noen spillere. Vi kan prøve, jeg skal ikke være sikker på at vi klarer å ta noen, men jeg skal prøve mitt beste. Jeg skal prøve mitt beste, ok. Det er ikke så veldig mange igjen heller, sånn, okay. Det er 5 stykker, det er 9 spectators, så det er litt sånn. Men det må også skje på alle fall. Skal vi se her nå. Det er ingen midt da. Hva er klokka egentlig? 23 minutter til rundet match, ok. Ok, jeg tror alt det her er tatt også. Jeg tror det. Jeg tror ikke noe mer å finne her. Her var det brød jeg kan ta. Her var det brød jeg kan lage. Der. Supert, fikk vi det. Men jeg er egentlig litt mer spent på hva som er oppe i radiotårnet der. Jeg er litt mer spent. Jeg så bare den svære tårnen her, og jeg bare var... Wow, det her er store greier også. Her er store greier. Åh, her er spiller som død. Yes! Åh, det er to spiller som drar faktisk. Åh, ok, ok, ok. Vel da. Åh, en enda et match. Ok, ok. Skal vi se. 20 biler, herregud. Yes. 20 biler. Åh, hvor bra. Se en sverd. Det må vi ha. To demonter. Demonter. Spinn på 50 sekunder igjen. Åh, vi kan ha demonter. Yes. Vi kan lage demonter. Vent da. Kake. Hakketi. Demonter. Yes. Åh, dear god. Yes, vi har demonter. Åh, hvor bra. Åh, steik, hvor bra. Skal vi se, vi bare stiller oss rett inn her nå. Sånn, og så må vi bare kaste ut ting vi ikke trenger. Beklager hvis jeg kaster ut noe som kanskje jeg trenger. Men noe jeg ikke vil ha også. Fisk, ikke raw, cooked. Den kan vi ta med. 20 arrows, åh, så bra. Ok, nå må jeg virkelig prestere bra. Ok, vi har noen diamantsfeld, vi kan ikke tape det. Og jeg tror ikke heller vi skal hjelpe å vise frem det diamantsfeld heller. Ok, skal vi se, han der har ganske bra armor. Skal vi se, det er 3 stykker igjen. Jeg skal prøve å være litt sånn, litt sånn vekk fra dem. Ikke prøve å være for nær dem, skulle du si. Tvers kan skje at de her sikkert teamet. Det kan være at de gjør. Jeg er litt usikker, på grunn av at de ser på meg. Litt usikker. Han er her og demonstrer, vet du, han har det. Så da blir det litt mer sånn, spennende, når han her også har et demonstrer. Kanskje vi klarer å knocke den ut. Vi får se. Han her blir i alle fall første target. Skal vi se her nå. Det blir han der som vi må i alle fall prøve å ta ut. Får vi bare treffe henne en del gang, så er jeg blitt superglad. Skjer nå, sånn. Skal vi se her nå. Nå er det med pila igjen. Åh, herregud, ok. Jeg tror i alle fall at den ikke har noe mer HP igjen, eller ikke mer så mye med liv. Han kan ikke ha så forferdelig masse, så. Han kan ikke ha det. Åh, det bommet jeg på det skuddet her. Det skulle jeg ikke gjort. Ok. Skal vi se, de har meg egentlig litt annet også. Jeg har veldig lyst til å prøve å ta ut den der. Jeg har det. Ah, jeg fikk ikke med. GG. Det er så kjedelig når de teamet, altså. Åh, der døde jeg. Nei, jeg døde der. Åh, det er så kjedelig, altså. Noe som jeg hadde så bra. Jeg hadde så fantastisk bra med armor og hele pakka. Og så må jeg selvfølgelig treffe på folk som skal være i lag og ta meg. Og da blir det fake for død. Da blir det 2 stykker mot 1, og det er fake. Det er ikke artig, altså. Jeg skulle ønske at de kunne vært og spilt mot hverandre. Jeg skulle ønske virkelig det. Da har jeg i alle fall hatt en litt bedre sjanse. Jeg kunne kanskje ha gjort det litt bedre. Det er bare jeg som ikke er så forferdelig flink i PvP. Men jeg håper i alle fall at det var underholdende for den del. Du får gjerne klikke på en tommel opp. Du får kommentere, så får du abonnere, så får du ha en riktig god dag videre. Så får du greie på torsdag, for jeg kommer ut en superartig video. Så da snakkes vi. Ok, ha det bra.